Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin, og i dag så spiller Survivor Games. Det er Survivor Games tirsdag, og vi har med oss Mitch the Captain! Halla, hallaballa, skjer det? Hallaballa, er du tjukkeskalla? Det her mappet har jeg faktisk spilt før, ass. Du har det, ja? Ja. Sweet, så da vet du hva de gode kissene er. Nei. Ah, ja. Ok. Så prøver jeg ikke. Ok, jeg fikk arrows, jeg fikk chestplate. Jeg fikk chestplate og helmet. Ok, kom her, følg meg. Follow the leader, Nå er jeg klar for å vinne, faktisk. Det er det, ja. Skal vi se. Nei, jeg har allerede flint en stil, liksom. Hvis vi kunne liksom få den sånn perfekt stensvart her, så var det vel som var toppen av kaka. Men vi kan bare følge broa vi. Ja. Helt og slett. Kanskje det er noe sweet der. Det bruker som regel også å være det, da. Du, jeg har en road til deg. Nå har du, ja. Nei, men hvor tøft. Hæ? Det er jo kjempekult. Hva heter den roaden, egentlig? Den heter Please Come Again. Skal jeg si en ting? Hva da? Hva tror du Rod er på engelsk? Morsom. Takk. Jeg prøvde ikke å være morsom, men ok. Bare hvis du synes det. Nå har jeg mistet deg. Hva har du mistet meg? Ja. Men jeg gikk i det svære skipet. Åh, oh, det store skipet, ja. Der jeg drar litt med. Sweet. Da får du den. Og så får du den. Jeg har allerede. Oi, så får du den der også. Sweet. Ok, takk for den. Og du skal få den her, Her, den, vær så god. Diamond chestplate? Ja. Nei, men jeg hadde jo en sånn. En diamond chestplate, ja. Jeg hadde en sånn. Det er lenge siden, da. Jesus. Vet du hva det minner meg om ganske mye her? Hva da? Factions. Oi, ok. Welcome to Borders and Columbia Customs. Nothing to declare, goods to declare. Ok. Har du med noe lovlig? Har du med noe bomber og sånn? Det er flintens stil, men den gjemmer jeg bare. Ok. Du gjør sånn du da. Jeg er med sverd da. Men det er tre sverd da. Sverd. Jeg laget også... det selv, jeg laget det på sluden, og så har jeg en fiskesverd nå. Så jeg skal fiske. Jo. Oi. Ja, men la oss ha noen da. Jeg har lyst til å wrecke litt. Ja, men vent, herregud. Ja, okay. Vi har jo kommet til grensevakta liksom. Ja, har du noe du må declare, eller har du ikke det? Sånn. Oh, ja, okay. Nå er alt deg. Ok. Ja, kanskje jeg må gjøre det samme. Kanskje jeg kommer meg inn da. Skal du se da? Sånn der. Ikke ta. Pip. Husk at jeg plukker opp alt da. Ok, vent da. Ja, jeg tror jeg kom meg gjennom. Der da. Bare løp. Jeg kom gjennom meg også. Ok, vent da. Ok. Sånn. Jeg har meg TNT da. Ok. Alla Akbar! Oh, declaration office. Ah, her satt det ingen. Nei, det var synd. Hva er vi helt på tulle med vi nå? Du dør ikke. Og bare sånn. Er du? Kom hit. Stille her. Vent da. Allahu Akbar! Ah, spring! Oi, den var ny. Ja, jeg kommer til å fly ut av verden. Ja, du må ikke sikte på verden, ikke bare sikte mot liksom bygningen. Hva? du er på tullesen her, du, ja, ok. Tullesen der? Haha. Oi, jeg er bredd. Hjelp. Hva skjer? Bitch! Jeg vet ikke, jeg brant jeg også. Det er jo livsfarlig, det der. Hoi. Hvor er den? Jeg er nede her. Hoi! Ja, du der du, ja. Hoi! Halla! Oi, halla. Ok, vent, snikk. Det er noen her. Shhh, vær still. Shhh, det er noen her. Han er over oss. Hvis jeg banker på med tinn. Åh, han tok den nesten med pillebunn. Vent da. Steike! Det så som det var deva. Ja, det er deg. Nei. Hvorfor er det ikke en vei inn? Kom her. Jeg har gått først, egentlig. Hoi! Datt du ned? Hoi! Der er hun under der. Hjelp meg. Nå, han ser på meg. Dan! Ja! Yes! Diamanter! Løp! Her. Åja! Diamanter? Nei, ok. Vent da. Sånn her. Sånn. Der, ja. Det her er gode snacks. Her er sensuelt. Vær så god. Er det noe mer du vil ha? Er det noe du trenger? Du har egentlig... Her er det leggings av døve, baby. Da har vi jo samme armor, vet du. Tvillingbrødrene.
Da må vi bare finne en flamme der vi kan bare okay, brenne. Ok, ok, nei, men du har en hemmelig vei, jeg har en hemmelig vei. Kom hit, shh, kom hit. Det er en hemmelig vei. Men du må ikke si noen da. Du ja, det her si er hemmelig? Ja, ja, men kom, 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 okay. Kom, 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 kom. Kom, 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 kom. Jeg er rett bak deg. Det her er liksom sånn togbanen, nei, T-banesystemet. Men du må ikke si noe. Shh. Vi må opp her. Også, det er også en parker opp her. Vent da. Men det er jo ikke noe gøy. Jo. Du må, det er, for det er hemmelig, vet du. Oi, shit, jeg datt ned. Nå er jeg konst, ass. Hoi! Konstig blikket. Hoi! Jeg falt ned. Åh. Shit, ok. Åh, dæven. Jeg bare ser på deg her nede. Ja. Sånn, kom her. Du må komme opp her. Du må komme hit. Jeg bare tar den kjipe veien her. Åh, ja, den andre kjipe veien også. Nei. Må ikke si det da. Det er egentlig utrolig hvor utrolig... Oi, det er egentlig utrolig mer. Ja, det er en mening. Ja, det er egentlig utrolig hvor mye mer skjer når du har far enn normal. Det har jeg ikke tenkt over. Men har du en iron, som bare er helt tilfellig, liksom? Jeg har 4 gull, da. Du har det, ja. Har du mye mat, da? Nei. Har du stinsverd? Ja. Ok. Jeg skjønner, har du noen sticks på meg? Nei. Åja, oh, ok. Nei, men da lager jeg en flintestil, da. For jeg har 3 iron, men jeg lager meg en flintestil nå. Ja. Så... Jeg har en diamond. Jeg hadde jo flintestil fra før, av. Det var jo veldig smart. Åh, oh, du har en diamond nå. Sweet, da trenger vi bare finne hjem til. Men kan lage en shovel, da. Ah, det blir en challenge, det. Drepe alle med en shovel. Ja, men liksom, det som er litt overraskende er liksom at hvorfor tar shovel ikke så jævlig med damage, egentlig? For har liksom jeg kommet der og smekket til meg i trynet med en shovel, liksom. Det har gjort jævlig vondt. Ja. Liksom, så har jeg kommet med en ho også, så har det vært jævlig vondt, liksom. Au. Ja. Åh, oh, yes, stikk. Sånn, du kan lage et iron sword. Men her er en fyr, kom her. We have to take him. Og så er det 8 piller. Her igjen. Spring. Chop. Boost. Oi. Hva i svarte stek og vart navn? Hoi. What? Så du, jeg er her fortsatt, ikke den? Ja. Misslykka du. Åh! Seriøst? Nei! Oi! Jeg tar han for deg. Seriøst? Hva var det for noe? Jeg vet ikke. Åh, herregud. Du bomber jo deluxe, da. Åh. Herregud. Si hvor det er av folk, da. Dette var jo egentlig også flaut, jo. Nei, men da får vi spectate Mitch til Princess, da. Ok, jeg skal si hvor det er folk, han. Hvem er du vil ha, da? Eller hvem vil du ta? Alle. Du har noen på High Horse, hvis du vet hvor det er han. Nei, ok, jeg kan lede deg. Hvis du går, bare fortsett, ja. Bare fortsett på de artige tingene du gjør. Ok, du må da gå til der da, fortsett. Nå kjenner jeg til deg. Bak, spring! Åh! Oh, MLG! Wow. MLG! Ta han, spretteren! Han er lav, spretteren! Spring! Get wrecked! Han satt og sendt på deg, ja. Nei! Jeg har ikke mer flint! Jeg trodde jeg hadde mer flint! Spring! Spring! 3, 2... Åh, så bra! Du har ikke noe mat! Oh shit, du er deep shitted, ass! Ok, ta... Du må prøve... Du må ta max, prøv å ta max, men det blir vanskelig. Du, alle har bue da, bror. Ja, han har bue da. Står hjemme bak pole dance. Nå... Spring! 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 Why? Jeg er død. Jeg er død, fordi jeg har ikke noe... Wait. Det er så jævlig bra. Åh. Jeg hadde ikke noe mat, så kanskje jeg hadde vunnet hele tiden. Det er så jævlig bra. Åh, så bra.
Åh, det er så genialt. Vi er tilbake på runde 2. Vi har spilt Survivor Games, og nå går vi over til Survivor Games Heroes, og Mitch er captain for prøve. Yay. Vi spiller på Survivor Games 1, revamped. Det vet ikke jeg, ja. Det sier meg ingenting. Ok, greit. Nei, det er mega awesome, liksom. Ok, skal vi se nå. Nei, jeg klarte ikke å få midten, sorry. Ok, nei, det går fint. Jeg fikk, ja. Ok. Så poenget med Survivor Games Heroes da, egentlig, rett og slett, det er, du har 3 minutter på deg. Du har 3 minutter, det er peace time. Så du skal da springe rundt mappet, og så skal du finne loot og sånn. Jævlig bra gear, så du skal komme deg i one versus one. Ah. Skjønner du noenlunde? Ja. Ok. Sweet. Jeg må bare finne best mulig gear da, med andre ord. Ja. Så du har jo et sverd da, du har jo et dual blade, som heter. Ja. Men det har sagt ingen verdens ting om at vi kan teame før matchen. For jeg får ikke drept deg eller noe. Så der fant jeg kanskje litt nytt vei. Nei. Hæ? What? What do you say, girl? Oi, jeg mistet plutselig gold cappen. Oi, shit, det var ikke meningen. Nei, nå tar jeg jo fall damage. Tar du fall damage også? Nei. Ikke ta den, vær så snill. Hæ? Ikke ta den, nei! Jeg tør ikke å hoppe, nei! Stop it! Hva skjer med deg? Jeg er til da. Du tar ikke forlemmer seg. Men han får den ikke da. Nei, ja, men... Du skal få den, du. Men kom her da, vi må bare gå om plass her. Jeg har keppet. Å, du har det? Ja, det var det jeg sa. Åja, ok, da tar jeg han da. Takk for det. Thank you, come again. Nei, men det er så særlig at jeg trenger mat, ass. Det er et problem jeg sliter med nå. Jeg tror den kiste er borte hvis jeg ikke tar helt feil. Stemmer det? I don't know. Har du spilt det her før da? Nei. Aldri? Nope. Aldri? Jo, sånn har jeg spilt det jo. Men ikke liksom på The Hive da. Ah. Men jeg tror faktisk det er en inni der borte. Jeg vet ikke. Det kan gått inn. Jeg bare, det er 20 sekunder til en av oss igjen. Nei, da rekker jeg det ikke. Oh shit. Det var jo smart. Nei, ja. Men jeg har ikke mat, det er liksom... Det som er problemet med mappet, vet du, det er så jævlig svært. At det passer jo egentlig ikke for... Oi, jeg måtte hjem med iron armor og chain armor, da. Shit, det kan ikke bra. Jeg møter en når jeg har cobweb, for å si det sånn. Det her er jo ikke bra, han er jo OP-ting, jeg er liksom ingenting. Jeg kaller det en fishing rod, da jeg kanskje hadde muligheten til å ta han. Han er en fishing rod, og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med han. Åååå, det var like før jeg fikk den i cobweb. Holy shit. Jeg vet ikke, jeg er død. Ja. Du er død? Ja, han hadde rod, så det er liksom... Ja. Jeg tok en! Yes, jeg tok en! Seriøst! Yes! GG. My life is complete! Åh! Så seriøst! Jeg plukker opp tingene dine. Get wrecked, mate! Ser jeg bare. Get wrecked, se jeg bare. Er du klar for game? Oh yes, I'm ready. I'm ready about my sword. About my stones, stick. Det er et veldig mening. Det er mange her med bra ting da. Ja, jeg så det. Det er en med iron. Oi. Han er YouTube-fyren, tydeligvis. Hvem da? Ja, nei, det er en som heter Dark, nei. Davix, undersøk, YT. Ok. Han er low. Ok. No team, no. Hvor er du her? Jeg vet ikke. Hjelp meg. Mitch, hvor er det han har trengt deg? Jeg er død. Oi, dævlen, der fikk jo bra hits på meg. Jesus. Jeg bare går ut og slår på folk, liksom. Jeg har ingen annen som bor jeg skal, men jeg bare går ut og slår på folk. Oi, det er masse loot her som droppet. Hvor er han her? Nei, ja, du løper mot den da. Så det. Det er litt mat og sånn. If you need. Yes, skulle ha tegnet bedre sverd, men da fikk jeg det. Det skulle vært veldig fint da, og så hadde for eksempel en fishing rod. Det har gjort livet mitt så mye. Ja, det er ganske bra. I PvP sammenheng også.
Men jeg tror kanskje jeg kan klare å ta ut han. Skal vi se, her har jeg pila. Sweet. Jeg tror kanskje jeg har muligheten til å ta ut han her. Han gjerne... Det er noen som teamer. Hva? Er det ikke ett hit til den på han da? Ja. Hæ? Ja, han var ganske low, tror jeg. Pass på. Ja, og... Sånn. Du bruker bue i stedet for rod, det er bra. Jeg har ikke rod! Ja, i stedet for rod, altså. Åja, oh, ok. Now I get it. Now I get it. Hvorfor traff ikke han der? Jeg vet ikke. Slå med dullesverde. Ja, men det er en time jo! Teaming jo! Det er ikke noe artig. Dulle. Det er ikke noe bra de timer da. Nei, det er jo ikke noe kult. Det var så forrige tirsdag også, faktisk. Så det var folk som... Det var to hackere faktisk spilte jeg mot. Det var ganske artig, for de hacka mot hverandre også. En av dem flyhacka, og andre den liksom bare... Og så hacka de til slutt da. Liksom mot hverandre. Ja. Så det ble jo en hacker-match. Nei! Ikke ta buen min, herregud. Folkens, hva skjer? Så jeg har to, dere. Herregud, må slå meg da. Ja, den andre kommer og backer henne. Ja, selvfølgelig. De teamer liksom. I get everything on tape. Jeg er egentlig ganske glad for det recordet, egentlig, enkelte games og sånn der. Nei, jeg har sånn at... jeg har... Dextory oppe, så jeg... Ja, du har det, ja. Ok. Det er sitt. Nei, men si tusen hjertelig takk for at du var med, Mathias. Jo, bare hyggelig. Jeg synes det var utrolig kult. Yeah. Og koselig å være med. Ja. Yeah. Det er jo fett, det. Så, hva skal folkene gjøre? Hæ? Hva skal liksom folkene gjøre? Hva skal seriene mine gjøre nå? De skal spise en is, kose seg, fordi det er sommer! Yay! Kommer og kommenter. Ha det bra, folkens. Ha det bra!